Hei folkens, og hjertelig velkommen til en ny video! Jeg har fått med meg Ole Johannes på en ganske morsom video i dag. Vi må jo prøve å være litt munter i disse triste koronadager. Jeg vil bare si før vi starter at til tross for videoen jeg delte på TikTok i går... It's corona time! Hey, corona time right now! Så vil jeg bare si at ingen av oss har korona, men helsemyndighetene har jo anbefalt de fleste av oss om å bare holde oss hjemme. Kan hende at vi er smittebærere uten at vi har symptomer, og det vil vi jo helst ikke. Ja, vi vil jo ikke smitte noen. Ja, det vil vi unngå. Vi vil ikke smitte noen, og vi vil ikke at dette skal eskalere. Så jeg er veldig heldig som kan jobbe hjemmefra. Det eneste jeg merker på livet mitt er at jeg ikke får dra så ofte på byen, men det er vel bra. Kroppen min jubler. Alex sitter på naborommet og har foredrag over Skype. Det ser helt rart ut. Læreren sitter der med en liten skjerm. Altså. Så derfor så tenkte vi at vi kommer til utsetning. Jeg har spurt dere på Instagram om hva man kan gjøre når man er i hjemmekarantene. For å gjøre det litt enklere for dere, så tenkte jeg at jeg skulle dele det. Så here it goes! Du kan gjøre noe fornuftig, rydde og vaske. Du kan for eksempel telle antall ting du har i huset. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 17, 18, 19, 239.400, 239.401. Du kan danse. Du kan jo selvfølgelig bli TikTok-famous. It's corona time. Hey, it's corona time right now. It's corona time! It's corona time! Du kan sitte og synes synd på deg selv. Du kan jo gjøre det som er best i verden, og bare sove. Du kan ha spisekonkurranse med de du bor med. Du må spørre, da. Jeg er alt. Du kan ha sex. Du kan gjøre det du pleier. Se på Netflix. My whole life, I don't think I've ever seen a single person eat a Mounds bar. Well, you're about to see one now. So you walk into a store, you see the hundreds of options for candy. Du kan slenge deg ned på gulvet og synge for full hals. And I will always love you. Du kan onanere. Du kan for eksempel rydde i klesskapet. Du kan leke gjemsel. 1, 2, 3, 4, 5, 5 og en halv, 6, 7, 8. Du kan ha på høy musikk og rett og slett kose deg på alle måter. Du kan kjøpe ting på internett. Hvordan kjøpe mat? Hva vil du ha til middag i dag? Jeg vil ha brokkoli. Kjøp! Du kan ta deg i treningsøkt! Siden ikke du har mulighet til å henge med venner, så kan du facetime dem. Hey girl! Hallo! Du kan for eksempel lukte på putene dine. Jeg lukter litt søtt, da. Min lukter litt sånn. Du kan lære deg et nytt språk. Jeg vil ut. Hallo, Ann Olavs. Hallo, Ann Olavs. Hallo, Ann Olavs. Hvor lenge varer korona? Du kan for eksempel skrike «Slepp meg ut!» ut av vinduet ditt. Du kan sitte hjemme og gråte fordi du er ensom og grubler over livet. Du kan stirre på mennesker ut av et vindu.
Du kan rape alfabetet. Du kan se på porno. Det var veldig fort. Du kan se på porno. Du kan se på porno. Og til slutt så kan du be dine venner som ikke i karantene om å bringe deg mat. Det var videoen, dere. Jeg håper at disse tingene er noe du tar i bruk der hjemme, så ikke du kjeder deg i hjel. Det er det ingen her som vil. Korona er jo en tilstand som skremmer mange på grunn av regjeringen. På grunn av hva regjeringen har satt som tiltak. Men det er bare viktig å huske at man må holde roen. Dette her er en sykdom som går på de fleste syke og eldre, men vi som er unge og friske er nødt til å respektere det. Og holde oss i hjemmekarantene, selv om vi kanskje ikke er smittet heller, men du vet aldri. Husk å vask hendene. Jeg vasker hendene 15 ganger om dagen, i hvert fall når jeg har vært ute, noe jeg skal prøve å ikke være noe mer nå. Jeg har bare gått på butikken, liksom. Men husk å vask hendene og ha med deg håndsprit hvis du drar ut. Og ta hensyn til hverandre, dere. Det er utrolig viktig i sånne vanskelige tider. Mm. Prøv å ringe hjem til besteforeldre eller til venner som er syke, som kanskje er veldig utsatt. Og så ber vi en bønn for alle sammen. Det er viktig, og at man kan tulle litt med det her for å ikke gjøre det så jævlig alvorlig, selv om det kan være det. Men dere kjenner meg, liker å leve livet litt med kanten. Men jeg håper at dere likte videoen. Husk å følge oss på sosiale medier, og så snakkes vi i neste video. Ha det bra! Ha det! Stay safe! Stay safe! Stay safe!